Ja, velkommen til en ny video. Jeg har med Thomas og Rasmus fra Miljøpartiet. Og grunnen til at vi har med deg i dag, det er jo rett og slett fordi jeg og Thomas, vi har gått veldig mye på tur det siste året, og vi har rett og slett blitt skikkelig glad i naturen, vi. Sånn, elsker naturen. Virkelig glad i naturen, og ikke minst de som bor i naturen. Så det som er tanken i dag er at vi skal dra på en liten safari, rett og slett. Yep. Se på litt fin natur, og kanskje vi ser noen kule dyr. Kanskje. Dette blir Pokémon Go på ekte. Han håper at han skal se Pokémon, han. Han vet ikke helt. Ja, vet. Det er Det er et slags dyr. Vi går vekk fra denne kjedelige menneskeveien, og så går vi inn i den morsomme stien. Vi går bare inn der, vi. Hater du flott? Nei, jeg veldig imponert av flott. Ja. Det jo noen utrolig smarte dyr. Ja. De kjempeflinke til å være flotter. Her. Nå har NDG Rasmus funnet en sopp. Dere som så glad i dyr. Ja. Sopper jo nesten dyr. Det jo sopper som, som så å si kan bevege seg. Også, de kule. Og det noen av dem er kjempekule og egentlig litt sånn spooky. Noen av dem kan lyse i mørke, og er noen er jo selvfølgelig sinnssykt giftige, og noen kan gå. Kan gå? Rasmus bare, oi, jeg i skogen, ha det! Bare stikker av gårde. Moser er også kule ting. Moser er også fett. Det er gøy å se hva forskjellige folk syns at det er kult. Ja, men jeg syns store og små ting er kult. Ja. Jeg er jo egentlig, så har jeg jobbet masse med isbjørn, og synes at isbjørner er aller, aller kulest. Har du jobbet med isbjørn? Masse med isbjørn. Jeg har blitt jaktet på isbjørn. Det var en interessant opplevelse. Men så digger du små ting også? Ja. Etasjemose, så vokser det torvmose. Det er nesten like gøy som isbjørn. Dette her er det er vel kjempefint. Skoleungdom har psykiske problemer og... Ja, jeg har masse psykiske problemer. Ja, jeg har kanskje noen jeg også, hvis jeg kjenner etter, men... Bare det å få være i nærheten og se på noe sånt som det er der. Det er deilig. Det er jo sånn som folk synes er helt nydelig. Er du på Tinder, Rasmus? Nei, jeg tror ikke det. Ser du på Game of Thrones, Rasmus? Jeg prøvde meg igjen nå, fordi to døttere som ville se på det var en ny sesong eller noe greier. Jeg har holdt ut en kvart eller en halv episode. Har du hørt den der om Rasmus, da? Dette blir antagelig kleint. Oppkalt etter begge høla på. Helt riktig. Mora. Det er rareste dyr du har sett i norsk fauna. Pus. Kattepus? Det er rart du har sett deg kattepus. Hva er det? Hva er det der for noe? Har du sett sånn før? Det har jeg aldri sett. Det er kanskje en sognsvannsgiraff. You see one, you've been one. Hæ? You seen one, you've been one? Ja. Hva heter de norske ormene? Slettsnok, hoggorm og buorm. Og så har vi en som noen tror er en slange som heter stålorm. Men det er egentlig en øgle. Hva heter Norges nasjonalfugl? Å, til den. Fossekall. Pitt. Hvilke fire norske dyr blir
omtalt som de fire store. Vanlig brunbjørn da. Ja. Jerv. Ja, det riktig. Gaupe. Ja, riktig da. Siste. Ulv. Er det? Det er, og det var alle da. Ah, 10 poeng til meg! 10 poeng til du! Folkens, det er 400 meter til Gaustad grue. Det er en flaggemusgrue, har jeg hørt. Skal vi stikke og se om vi finner noen flaggemus, eller? Det er nærmeste slektinger i norsk natur. Hæ? Flaggemus og pinnsvin. Da er vi faktisk fremme. Det er veldig stilig, da. Det er det. Vi tar en liten tur inn og sjekker ut før vi takker for i dag, eller? Ja, må jo det når vi først er her. Da tar vi en liten tur. Jeg tror det er litt vått helt i starten. That's what she said! Jeg sitter fast. That's what he said! Skulle den sitte fast? Ja, der åpner det seg. Thomas sitter fast. Nå tror jeg ikke det er så lenge igjen før vi er i enden. Det var ikke noen flaggemus i dag, gitt. Ingen flaggemus. Tenk på den jobben de folk har gjort. Ja, det er ganske crazy. Det er veldig kjedelig hvis man møter en bjørn og sånn inni her, da. Jeg er ikke redd for å møte en bjørn her, vi har Rasmus med oss. Han fanger jo det igjen. Eller hva? Gamle mennesk der. Nei, den er utrolig kul. Litt våte sko, men det synes jeg er en liten pris å betale. Blir det mye sånn jacuzzi-fester og er det stas, liksom? For dårlig med det. Jeg får være med dere på tur i Utsangsvann. Ja, du får bli med oss i Utsangsvann. Ja. Det er jo mye bedre enn jacuzzi-fester. Ja, det er jo faktisk det. Jeg er jo enig med. Dab, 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 dab! Jeg er bare veldig, veldig skuffet.